Då kan vi göra på. Det var voldsomt høy lyd i mikrofonen, men prøv å ikke snakke så høyt. Ja, jeg tror det det nå også. Jeg vet ikke helt hvor hen styrer det der jeg. Mulig jeg får prøve å holde den litt vekk, litt ifra. Greit. Neste forelesning i dag. Vi skal en kort repetisjon, bare kort gå gjennom de ulike hovedpunktene i seminaret. Vi skal ta en repetisjon av valutahandel og regulering. Og så håper jeg å få med Sturle Sunde, så da driver Bitmynt.no, vekslingstjeneste for bitcoin. Få han med i time nummer to. Vi får se om det leder seg gjøre. Det er for planen. Ja, og så tenkte jeg kanskje vi skal snakke litt om en pågående kamp nå i denne her valutaen Bitcoin Cash. Den som ble splittet ifra Bitcoin blockchain i fjor. Egentlig en opprivende strid. Harde diskusjoner i mange år, og ja. Det var ikke en vennlig sinnet splitt. Men nå er jo da paradoksalt, eller ironisk nok, om jeg vil si, så er jo Bitcoin Cash oppe i en ny hard krangel. Det skjedde en splitting i år, 15.11. Og det er to konkurrerende varianter av Bitcoin Cash. Dette påvirker egentlig ikke den bitcoin som vi snakker mest om, bitcoin core eller den hovedbitcoin, påvirker ikke den direkte, den påvirker nok indirekte på grunn av usikkerhet og forskjellige ting. Vi skal diskutere litt de aspekter, for det er en bra illustrasjon av hva som skjer når i blockchain blir splittet. Det er ikke bare. Og så skal vi prøve å få koblet opp Sturle Sunde, som driver Bitmynt.no, så da er i vekslingstjenester for Bitcoin. Og håper vi får til da, så kan han fortelle litt om virksomheten sin. Både hvordan det foregår, men også en del av de utfordringene som han har støtt på, og som for så vidt er midt oppi da. Ja, og så var det innleveringsfristen for arbeidsoppgaver, men de har jo selvsagt levert alle, tror jeg. Men, nesten. Fristen er 23.59 i kveld. Ja, så det går bra da. Ja, ja. Dette er det siste. Neste og siste forelesing blir mandag. Jeg tror det er 10-12, liksom i dag. Og den blir i Vestlandsforsking sine lokale på vårt møterom. Og da de finner frem til inn i stadionbygget, eller hva det heter. Jeg er litt usikker, men det er jo rett over plassen her for høgskolebygget, og så inn til venstre. Eksamen, tirsdag 27. i verktøyet Wiseflow, så de kanskje kjenner, jeg gjør det ikke, men finner vi ut av det. Men poenget, da har jeg tiden fra 9 til 1 til å svare på oppgaven. Så vi må ta den i det tidsrommet. Det er viktig. Er det 4 eller 5? 4 timer, 9-1, ja. Hva smål? Ja, spørsmålet om eksamen blir noe lignende som arbeidskrav i arbeidsoppgaven, ja. Det blir mye samme stil. Stina? Ja.
Vi ska ta, ja, vi ska repetera. Måndagen kommer jag att repetera de viktigaste ting som jag gått igenom. Vi ska också ta en genomgång av arbetsuppgiften. Speciellt börja med det. Men examen blir absolut överkomlig, sant? Det är inte, ja, egentligen inte något problem. Så sant jag har förstått huvudfingret här då. Men vi tar en repetition av viktigaste måndagen. Och då blir spörsmålet i stort sett ifrån det stoffet. En annan ting med Wise Flow, jag känner inte verktyget som sagt, men de skriver svaret i Word, Excel eller vad de nu brukar och lastar upp efter så Torbjörn förtäller. Alltså de brukar inte verktyg i Wise Flow. De kan kanske göra det, jag vet inte. Men det är en del av studenterna som inte har tillgång till de verktygen. Det är för många göra slik. Nu kommer han, Torbjörn kommer måndagen, sa han i alla fall. Då förklarar han lite hur detta virkar. Han ska förtälla lite om examen. För jag känner som sagt inte verktyget. Jag har inte varit borta i det. Seminariet vårt måndagen, det var ju brett anlagt och det var också meningen då. Morten Søberg som startade, han hade gjort en egentligen fantastisk titel då. Sylvdalaren är storkna mannasvette. Också detta här är lite ifrån i tid, nästan 200 år tillbaka, sant? Mannasvette, det må ju då skrivas om i dagens terminologi då. Men vi känner ju poängen då att pengar är knytt till arbete och hans syn var det är olösligt knytt till arbete. Det passar ju också gott med bitcoin nu då, så är egentligen olösligt knytt till arbete i betydningen energiinsats, proof of work. Det är ett stycke proof of work som ligger bak hver enaste bitcoin. Så den betegnelsen där, den passar i grund gott. Och han träckte ju den sammanläggningen själv av Morten Søberg. En annan viktig ting han pekte på att det här med privata pengar och bitcoin är privata pengar. Det är ingen offentlig instans som står bak. Privata pengar är inte något okänt. Det har vi haft, det finns, det har funnits upp genom historien i större eller mindre grad. Och Svalbardsedlarna som han gick igenom är ett gott exempel då. På grund av problem med att flytta pengar till och från Svalbardsamfundet tidigare så fann de en praktisk måte att ordna handel på. Bara laga sina egna papperlappar med ett stämpel ifrån gruvkompaniet. Detta fungerade helt fram till 1980. Under krigen så var det laga något som heter Steffenssedlar. Det var också en slik, kan vi kalla det, force majeure, alltså en undantagstillstånd. Fick inte tag i kontanter från Norges Bank. En general eller högstående officer sätter sig ner på Voss samman med lokalbanken, laga pengar. Och det var möjligt att inlösa helt till efter krigen. Steffenssedlar, akkurat det samma egentligen. Så pengar, det kan vara vad som helst egentligen. Och det är till slut ett tillitsspörsmål. Han stilte jo spørsmålet om pengeproduksjon bør være oppgave for andre enn banker. Det kom jo klart fram i seminaret at det er bankene som lager penger. Håper de oppfatter det. Det har vi jo snakket om tidligere år da. Bankene lager penger ut av ingenting. Og dette er jo en vanlig kritikk mot bitcoin, sant? I bitcoin så lager du penger ut av ingenting.
Ja, men er ikke det da man kan gjøre da? På sett og vis. Det er jo da. Nå har de visst, de har noen rammer de må forholde seg til, men når bankene gir et lån, så lager de nye penger ut av ingenting. Egentlig på samme måte. Jeg har ikke notert noe om fra Lars Fredrik Øksendal, men han tok jo en mer historisk perspektiv. Han var jo litt kritisk til Morten Søberg og Svalbard Sedladen, fordi du fikk jo en voldsom sterk binding til det ene selskapet som laget pengene da. Du hadde ikke noe særlig valgfrihet du måtte bruke da. De sedladen som gruvekompani laget. Hans poeng var at det var kanskje ikke så, altså det hadde sine uheldige sider også. Ellers var han ganske skeptisk til kryptovaluta og bitcoin. Ja. Ja. Ja, den bindingen er jo et spørsmål hvor hen kan du bruke den? Det er jo det som tjeler for de som skal bruke den. Ikke akkurat hvem som har utstilt eller laget den. For hvis den kan brukes overalt, så er det jo, har du, det er jo der friheten ligger. Det er sant da. Klaus Johan Myhrvold, han snakker om dalar og skilling, kroner og øre. Han, jeg må si han var fascinert av fyren. Han brukte da en rettskrivning på, jeg tror han ikke har sett hva han snakket om. Det var skikkelig. Han sa jo da etterpå at han brukte jo ikke da. Han brukte ikke den rettskrivningen vanligvis da. Nei, gjør ikke det. Han hadde en gammel presentasjon, så han tenkte at ja, ok, jeg bruker den. Ja, det var virkelig, det var virkelig slik språknerd, så ja, og da, hva kommer betegnelsene nå, på penger, og det er jo mye handler om vekt, en del handler om rett og slett metallet som mynten er laget, og staden er kommet fra, dollar er jo avledet av dollar da, og det er fra tysk Johannestaler, formig på mynten. Eller det som er preget på mynten, liksom med krone. Og så er det at i Norge har ikke mye den der, han nevnte jo det her med mynter, så det var avledet, og altså, så står det et størrelsesforhold til en annen mynt. En cent er jo bare en hundredel. Hundredel av en dollar. Og denarius kommer av ti, en tidel. Eller ti ganger. Men det har vi ikke i Norge. Ebba Bøye, hun tok for seg økonomien sitt forhold til penger, og viste hvor lest det i ferd med å forandre seg, og at da finanskrisen har vært utløsende i så måte. Men for tradisjonelt, altså i nyere tid da, og det du kan kalle tradisjonelle økonomer, eller ortodoxe, så ortodox betyr rettroende. Altså rettroende økonomer, det er jo majoriteten av økonomer i dag, bryr seg ikke så mye om penger. Det er på en måte en nøytral ting som ikke påvirker økonomien. Og sammenlignet banker blir heller ikke tillagt noe særlig vekt i modellene. Det er middelmenn, mødleledd, så ikke i grunn påvirker økonomien i særlig grad. Og det er jo en kritikk av de modellene nå. Og det er jo, det er ganske fascinerende at det er først de siste årene at det har gått opp for flere, og at måten penger blir laget på i samfunnet. Hun nevnte jo da en publikasjon fra Bank of England i 2014, som egentlig var en slags, ja, det var på en måte da det for første gang ble sagt voldsomt klart hvordan dette henger sammen. 2014 er jo ikke lenge siden da.
Og da gikk de inn på den myten om at det er innskott som skaper land. Men egentlig er det omvendt. Det er landet som skaper innskott. Og der står det ikke, har ikke det stil i lærebøkene. Nå begynner det jo å forandre på det i lærebøkene nå da, men tidligere så er det omvendt som jeg beskriver. Den generelle kritikken henne da var jo at og hun representerer jo da egentlig den organisasjonen Rethinking Economics. Så da det en organisasjon av yngre økonomer rundt omkring. Så kritiserer økonomifaget for å være for virkelighetsfjent og for opphengt i matematiske modeller. Modeller som ikke da i tilstrekkelig grad tar inn over seg kaos og uorden, som faktisk er en viktig del av virkeligheten. Og der du kan gå på store smedler, for du klarer ikke da å forutse for eksempel det som skjedde med finanskrisen. Det er viktig kritikk, eller? Det er det. Det er en, hun nevnte vel en som heter Roman Eliassen, tror han heter. Så da kommer vi i bok som heter Hva er penger? Det er jo samme som seminaret vårt da. Han har også skrevet litt i bok, på 70-80 sider, litt lite bok, som heter Hysj, vi regner. Så det er en kritikk av økonomeren som er opphengt i modeller. Han kaller det modellfetisjisme. Altså helt totalt oppsett på elegante matematiske modeller. Det er også i alltid litt i bok. Sist ut var jo Torbjørn Bull Jensen. Kjempeflint kar. Han har jo da den gode kombinasjonen av samfunnsøkonomi i botten og en grunnleggende forståelse av kryptovaluta, blockchain-teknologi. Viktige ting som han var inne på, altså han helt jo et langt foredrag han, men viktige ting som han var inne på, det er jo det her maktfordelingsprinsippet som du finner at det er i bitcoin og kryptovaluta også. Og hvis vi skal peke på tre viktige grupper i bitcoin-universet, så er det jo brukeraden, og brukere er her de som har lastet ned og kjører den fullstendige klienten, den fullstendige bitcoin-programvaren. Det er viktig. Det er ikke brukere, altså det er ikke de som har en bitcoin-lommebok på mobilen. De kan ikke reknes til denne gruppen, og dette er fullklientbrukere. De utgjør brukermassen. Det er nodaden i nettverket, rett og slett. Det er bitcoin. Alle de som kjører fullstendig programvare. Og så har vi jo selvsagt gravere, eller miners, i viktige grupper. Og i tre viktige grupper er da utviklere, programmerere. Og hvis vi skal, det er kanskje litt søkt å overføre dette til det tradisjonelle maktfordelingsprinsippet. Jeg vet ikke om de kjenner ifra, altså hvis vi skal snakke om statsvitenskap her, så er jo maktfordelingsprinsippet helt sentralt. I Norge og mange andre, altså vestlige demokrati, så har vi en tredeling av makt i. Vi har den lovgivende makten, så da er Stortinget. Vi har den dømmende makten, så er domstolen. Og vi har den utøvende makten, så er regjeringen. Og hvis vi skal likevel prøve oss på å overføre dette til bitcoin, så vil jeg si at utvikleren er da den lovgivende kanskje,
Det blir litt Grammaraden, de utførende og brukeren, bitcoin-nodaden, blir da egentlig domstolen. De som kontrollerer at alt går rett for seg. Og så, til, så vidt også kan straffe aktører som ikke oppfører seg korrekt. Men dette er jo, det er jo et dynamisk samspill her. Ingen av de gruppene her bør få for stor innflytelse. Hvis dette skal fungere, så er det avhengig av at de holder hverandre i sjakk. Og her kommer jo også spillteori inn som et viktig moment. Og Torbjørn var jo inne på viktigheten av spillteori for å forstå hele dynamikken i kryptovalutasystemet. Han pekte jo på at blockchain-teknologien og blockchain i seg selv er jo bare en av flere teknologier, flere viktige deler av et kryptovalutasystem. Og han avslutter jo med en litt provoserende utsagn at bitcoin er teknologien bak blockchain. Det er på en måte for å snu om på det som ofte blir påstått, at det er blockchain-teknologien som er interessant. Bitcoin og kryptovaluta er mest til bry. Han snudde dette på hovedet. Det er kryptovalutaen som egentlig er interessant her. Og blockchain-teknologien er egentlig ganske, jeg skal ikke si uinteressant, men i sin enkleste form så er det jo egentlig bare en logg da. Og det er en enkel database. En databaselogg der du bare legger til informasjon, ikke teker vekk. Det var seminaret. Nå ligger alle enkeltforedraget ute på YouTube. Nå ligger de vel også via Canvas, da, men de ligger også på YouTube. De slipper, oppdelt i enkeltforedrag. Så var det jo forrige gang så så vi på video og Larry Lessig. Han har snakket om regulering av blockchain-teknologi og så vidt kryptovaluta. Og dette problemet med hva er dette for noe? Det passer ikke inn i dagens system og dagens definisjoner. Det bryter en del med det vi kjenner fra før. Og det blir jo også da en konsekvens av det er at vi får ulike definisjoner fra land til land og egentlig fra stat til stat hvis vi ser på USA. I Norge er bitcoin og kryptovaluta definert som noe som heter formuesobjekt. Samme måte som aksjer, verdipapir, biler, hus, det er formuesobjekt. Skal føres opp under formue. Hvis du eier noe, altså når vi snakker om skattemelding, så før heter selvmelding. Det er ikke definert som penger i Norge. Skattemessig så er det, må en betale skatt og gevinst hvis en har gevinst, men på samme måte så kan en også få fradrag hvis en har tap på investering. Så all annen formue er også formueskatt. Det blir jo reknet inn i den totale formuen. Det kom nylig en ny kvitvaskingslov, og den omfatter også vekslingstjenester for kryptovaluta. Og hvis en får koblet opp Sturle senere, så vil han sikkert komme inn på det. Det har nok skapt en god del ekstra arbeid. Samtidig så kan det også løse noen av hans problemer, da. Det vil han sikkert komme inn på. Men nå må kundene identifiseres. Det er et krav nå. Det var ikke et krav tidligere, men nå er det et klart krav. Så skal du handle med Sturle eller andre,
vekslingstjeneste, så må du levere dokumentasjon av identitet. Enten en kopi av passet ditt eller annen gyldig legitimasjon. ICO har vi ingen klar regulering av her i landet, og det er jo et spesielt vanskelig område da. Det er de tradisjonelle finanssenteret fra tidligere, som også på sett og vis dominerer i kryptoverdenen. Fordi de har liberale regler til det meste av finanshandel. Schweiz, Singapore er jo typiske lander, utenom USA. USA så er der det meste aktiviteten foregår, men så har til dels strenge regler, men det varierer fra stat til stat. Da. Så er det et forsøk på å få på plass globale standarder. Så er det ganske alvorlig hvis du blir teken, i hvert fall i USA, da, hvis du blir teken for å bryte noen av reglene, så er det ganske strenge straffer. Så er det ulikt hvor enten vennligsinnet eller fientlig landet innstilte. Det er ikke så mange som forbyr kryptovaluta, det er noen, ikke så mange. Vi fant ut at det var 28 land som forbyr det totalt. Og så er det noen som er i like middelkategori. Kina for eksempel, vet du aldri helt, det er ikke forbudt, men da varierer det voldsomt nesten fra dag til dag. Da kommer det gjerne en uttalelse fra en høgstående embedsmann, og så plutselig kan det påvirke hele industri. Men det er så shit i den siste tiden. Det er jo særlig at disse her gravefirmaer, minerfirmaer, har flyttet produksjonen, flyttet aktiviteten sin ut av Kina og til land med litt mer forutsigbarhet, for eksempel Norge. Stor aktivitet og masse pågående prosjekt i Norge. Men og Kanada, USA, andre nordiske land, Island ikke minst. Masse fornybar energi, kjølig klima, stabilt politisk system. Alt dette her er jo bra for den aktiviteten da. I Norge så er det en stor diskusjon om denne type datacenter og dataaktivitet skal få redusert elavgift. Det har de inntil vi gjør det da. Men nå er det arbeid i gang, så kanskje kan gjøre om på det. Da vil nok mye, for ikke å si all denne industrien i Norge, stenge ned og bli flyttet. Dette er ikke lønnsomt uten det fritaket. Ja. Hvordan skal de da plukke ut de som driver denne aktiviteten, isolere dem fra andre? For datacenter har jo generelt fått redusert elavgift. Og det blir et problem hvis de nå skal plukke ut en bestemt aktivitet som ikke skal få redusert elavgift. Men det er et forslag på bordet nå til Finansdepartementet om å gjøre nettopp det. Litt merkelig egentlig, fordi det er skattedirektoratet som lager en innstilling til Finansdepartementet, og de starter med å beskrive situasjonen rundt i Norden, og det er ingen andre, altså alle de andre, Sverige, Danmark, Finland, har fritak for, har de samme ordningene som Norge har i dag. Og derfor er det litt merkelig at de kommer til den konklusjonen om at de skal prøve å ta ut mining-aktivitet ifra dette fritaket, eller nesten fritak. Datacenter betaler i dag voldsomt lite elavgift, 0,48 øre.
Og elavgift i ELS på 16,5 øre eller noe slikt. Og for den aktiviteten så er det forskjellen på pluss og minus. Så følsomt er det for energikostnader. Og ser man det fra bitcoin og i sikkerhetsperspektiv, så er dette dumt hvis Norge nå på en måte stenger ute denne aktiviteten. For det første så er det også bra at han blir flyttet ut av Kina. Av flere grunner. For det første, uheldig at så stor del av aktiviteten skjer i Kina med uforutsigbar politisk, altså med regulering og den slags. En annen ting er, store deler av denne aktiviteten er jo drevet av energi basert på kull. Som ganske forurensende. Så hvis vi kan få den over på fornybar energi, så er det bra. Og så er det bra å spre det på egentlig flest mulig land og øvrig størst mulig område. Og gjerne flest mulig demokratiske land, da. Det er en skala der òg, men til mer demokratisk, til bedre er det. Det vil være større sikkerhet for systemet totalt sett. Nå er ikke dette avgjort, da, men Finansdepartementet har fått et forslag fra Skattedirektoratet der de altså skal ta ut mining ifra denne her delvis fritaket. Det her hoppa vi litt fort over. Lessig sine hovedpunkter. Han kritiserte jo denne, det han kaller en romantisk idé om at kryptovaluta, altså bitcoin da, og blokkjedeteknologi ikke kan reguleres. Myndighetene kan ikke gripe inn. De får ikke tak i. De har ikke noen måte å gripe inn. Han mente at det er romantisk og en feil og en farlig inngang til utfordringen. Han pekte på internett, tidlig internett, altså tidlig web, så hadde den samme romantiske innstillingen. Internett er noe myndighetene ikke kan kontrollere, det var det mange som trodde for 20-25 år siden. Han viste jo til denne kjente uavhengighetserklæringen for internett. Så da sier jeg nettopp det. Det har vist seg at det stemmer jo ikke. Myndighetene vil regulere, de vil bruke makt for å få det til. Det er ikke tvil om det. Men hans poeng var jo i tillegg at vi må òg se at regulering er bra. På en del områder så er det faktisk bra at det blir regulert. Det er ikke bra at dette er kalla vill vest, fritaket fra regulering. Det var et viktig poeng i hans foredrag. Vi må ikke se på regulering så ensidig negativt. Og ikke minst da, vi må lære av 25 års internetterfaring og se hva har skjedd med internett. Og lærdommen hans var jo at vi må prøve å unngå de samme feilene som har vært gjort med internett. Han skrev en bok som heter Cody's Law, som er ganske kjent. Der han viser at arkitektur, og i dette tilfellet IT-arkitektur, programkode om du vil, er òg en måte å regulere på. Det er ikke bare gjennom lover og forskrifter at samfunnet blir regulert. Han viste jo til det her, han starta med det her røde punktet, hvis du husker videoen. Så er det jo lover en først tenker på når det gjelder hva er det som skal regulere denne tingen som skal reguleres. Lover er jo sentral. Men så viste han òg at i tillegg til lover, så vil normer,
virka regulerande. Tänk på röking, röklovi. Röking, hur påverkar röking? Först och främst lovverket då. Hur är lov, hur är inte lov? Men normer påverkar också. Det är inte längre det var så kul att röka. Nu är det nästan så en, de som röker är nästan sin pariakast, det är sant? Så där är en stark regulering bara i normer och det som ser på det, alltså social uppförsel. Markedet, helt klart. Du kommer prisa att det kan bli nästan uppnåle. Det är ju markedsregulering. Och så menar han att arkitektur är också en viktig del av reguleringen. Och särskilt innanför detta område vi snackar om. Och hvis vi tänker på bitcoin då, det är grejt. Myndigheten kan vanskelig gripa in i koden. De kan inte stoppa bitcoin-transaktioner från att ske. Det är nästan umulig. Det visste ju han, Andreas Antonopoulos ganska bra då, men han visste olika måter du kan få en bitcoin-transaktion genom. Hvis du verkligen strammar sig till, så kunde du sända en bitcoin-transaktion med hjälp av smileys i Skype, var ett av exempel i oss då. Eller du kunde sända det via kortböljeradio. Du kunde sända det via satellit, för det är då bitcoin-noder ute i världensrum och i satellita. Alltså, du kan inte stoppa en bitcoin-transaktion. Men det är ju heller inte då styresmakten vill pröva på, sant? De vill ju gå på de svagaste punkterna. Och vad är det då? Det är ju de punkter där kryptovaluta möter vanliga pengar. Särskilt växlingstjänste. Det är ju de punkter myndigheten vill koncentrera sig om. Och det har ju visat att det ger råd. Inte minst nu med en ny kvittvaskningslov. Strängare krav till de som driver växlingstjänste. Där kan de sätta in regulering. Och det vill de göra. Och sannsynligtvis mer i framtiden. En minut. Jag lurer på om vi tog ju upp valutahandel i förra veckan var väl. Jag lurer på om vi ska bara hoppa till eventuellt kanske ta det senare, men vi hoppar till den här splitten i Bitcoin Cash, det här med hard, mjuk splitting, hard fork, soft fork, det var vi inne på tidigare. Det var så viktig del av Bitcoin blockchain-teknologien, garanterat något i för spörsmål om på examen. En hard fork, alltså en hard splitting, är en splitting av blockchain som inte är kompatibel med bakover. Då ändrar vi reglerna på en slik måte att gamla transaktioner vill vara ugyldiga i det nya systemet. En soft fork, eller alltså en mjuk splitting, är en splitting som är bakover kompatibel. Då bryter du inte med tidigare regler. Och lite paradoxalt så är en soft fork är en instramning av reglerna. En hard fork är när du slackar på reglerna. Det hörs lite sikkert motstridande ut, men slik är det. Hvis vi tänker oss, vi har bitcoin blockchain och så har en gränsa på 1 megabyte i störrelsen på blocken. Den diskussion som var i fjol så ledde till Bitcoin Cash, det var ju störrelsen på blocken. Bitcoin Cash ville att den skulle öka. Det ökar till 2 megabyte. Det är en hard fork. För de som körde den gamla programvaran så inte uppgraderade, de ville inte ha godkänt nya blocker som var mer än 1 megabyte. Det ligger i reglerna där. Det gav inte. Det är inte lov. De ville avvisa det. Inte kompatibel.
Hvis derimot Bitcoin-nettverket hadde bestemt seg for å senke blokkstørrelsen, redusere den til 750K for eksempel, så ville det ikke være noe behov for oppgradering av programvaren. I blokk på 750K ville det vært godtekken av gamle noder. Det var jo innenfor 1 megabyte-grensa. Så en innstramning av reglene går fint. Utvidning av reglene er vanskelig. Og det er jo det som ligger bak den kampen her og da. Noen vil, det er to leirer her. Det heter Bitcoin Cash ABC og Bitcoin Cash SV, så det står for Satoshi's Vision. Det er noe som henger seg opp i. Hva ville Satoshi Nakamoto ha gjort? Det finnes jo da tilbake til Bibelen for å finne svar på hva du skal gjøre. Altså, rettroende i ordets rette forstand. Og de som da støtter dine, de vil ha kjempestore blokker. Øker blokkstørrelsen dramatisk. Da vil ikke denne gruppa. Og det er en fientlig kamp her. Og det er viktig. Når du da får en splitt i en slik hard fork, så vil også de som driver graving eller mining, de vil jo da dele seg i større eller mindre dele. Noen støtter, noen av graverne støtter denne, noen støtter den. Og her er det også viktig hvor stor del av hash rate, eller altså ressurs, samlet ressurser, vil støtte den ene eller den andre. Det er to, altså gravingen, meningen, den kan brukes på to måter. Det vanligste er jo at du bruker den til å sikre blokkjeden. Det er jo det primære. Men i dette tilfellet, du kan også bruke den til å angripe fienden. Du kan angripe den andre kia, fordi det samme algoritme som ligger i botten, du kan bruke ressursene dine på den ene eller den andre kia. Det er akkurat likt. Gravealgoritmen er helt lik. Du kan bruke den til å forsvare din egen kia, eller du kan bruke ressursene til å angripe den andre. Og hvis du har mer enn 51% av hash rate, så kan du rett og slett til intet gjøre. Altså du kan da øyelegge mot parten. Så det er jo et spørsmål, hva vil du, hva tjener du mest på her? Støtter de egen eller angriper motstanderen? Så det er jo den kampen som pågår akkurat nå da. Hvordan det ender, det vet jeg ikke mer enda, men i tillegg til spilteori så er det jo også sagt sterke følelser involvert her. Det er ikke sikkert at det er rasjonelle valg som blir gjort her. Du er så forbannet på disse andre, at du, selv om du taper økonomisk, så har du lyst til å ødelegge det likevel. Sant? Så det er ikke gitt hva resultatet blir her da. Ja, akkurat den. Dette er bare et eksempel, sant? Men det som er viktig, og så vi trekker frem på eksamen, er jo da hva ligger i en hard fork, soft fork, hard, mjuk splitting, hva konsekvenser har det, kompatibilitet, ja. De ting er viktige, da får de garantert spørsmål om. Da stopper vi der, og så skal jeg prøve å få kontakt med Sturle Sunde, se om vi kan få han opp på skjermen. Jeg har ikke prøvd det, og jeg vet ikke hvordan det vil fungere da. Da prøver vi igjen, da er det Sturle Sunde som skal fortelle litt om vekslingstjenester han driver, Bitmynt.no, både om hvordan det fungerer og sikkert noen utfordringer. Så skal jeg holde mikrofonen så tett opp mot
Folk tar kanskje mulig seg at lyden blir fanget ut òg. Så vær så god stille. Sånne rene kryptobørser som ikke håndterer tradisjonelle, altså offisielle valuta i hele tatt, men bare handler med ulike typer kryptovaluta. Og så har du vekslingstjeneste, som jeg driver med. Der finner du også flere kategorier. Du har de som veksler mellom tradisjonelle, altså offisielle valuta, norske kroner eller euro eller lignende, mot kryptovaluta. Og så har du også vekslingstjenester som veksler krypto mot krypto. Jeg måtte gå litt inn på forskjellene mellom deg. Og samtidig så har du også noen hybride vekslingstjenester. Der vekslingstjenester hanterer ene halvparten av transaksjonen. Og da har du for eksempel local bitcoins. Og så har du en annen forsøk på en slags distribuert lovlig bitcoins, der vekslingstjenester ikke har kontroll på pengene, men det blir lagt i deponi da, gjennom en spesiell bitcoin-transaksjon. Og så kommer jeg til å gå litt inn på utfordringer ved å drive en sånn vekslingstjeneste og hvordan det skal fungere. Så jeg kan jo begynne med de tradisjonelle bitcoin-børsene. Det var det første som dukket opp. Det var, de fungerer sånn at du, de tar vare på altså, alt du behandler deg. Så må du først overføre det til børsen. Hvis du skal selge bitcoin for eksempel, så må du først overføre det til børsen før du kan legge inn en salgsoffer. Og samme hvis du kjøper bitcoin, så må du først overføre penger til børsen før du kan legge inn en kjøpsoffer. Og det er som en garanti for oppgjør. Fordi når jeg da, hvis jeg da selger bitcoin på den børsen for eksempel, så blir pengene for det oppgjøret overført fra kjøperen sin konto på børsen til selgeren sin konto på børsen. Sånn at balansen forandrer seg på børsen. Og så må du da eventuelt ta ut de pengene etterpå, eller ja, ta ut bitcoin. Og der kan du legge inn en ordre i en ordrebok, og handelen går gjennom da når det er en kjøper og en selger, så er sand om en kurs. Så jeg kan jo kjapt vise hvordan jeg skal forklare, jeg er litt småkjøler. Ja, skal vi se, hvis jeg får dette her til, så skal jeg dele noe. Tror vi etablerer det. Ser dere noen som kommer med en bitcoin-børs? Ja da. Ser bra ut. Det ser bra ut, ja. Det er bra. Så jeg kan jo vise, her kan jeg for eksempel legge inn en ordre. La oss si at jeg bør bruke 500 euro på bitcoin. Og du bruker, ja, 500 bitcoin før du må kjøpe. Jeg prøver å bruke 500 euro på bitcoin. Og da regner den ut utifra ordreboka, at da får jeg 0,102 og så videre bitcoin. Og prisen ser det forandrer seg hele tiden, fordi de ordrene i ordreboka forandrer seg til. Hvis jeg nå finner ut at jeg vil legge inn en limit på der i snakket, så kan jeg sette en limit der, og så er det at ja, men jeg har ikke lyst til å betale mer enn 4000, en kurs på 4000 og ja, 877 da, for eksempel. Det var 48000, det var litt masse. Så kan jeg legge inn en sånn ordre, for eksempel. Skal vi se, den er litt, la oss si 70, så risikerer jeg ikke det å ta den med her.
kjøpsordre, og så jeg finner ut at jeg har ikke lyst til å kjøpe mer enn 0,1 bitcoin faktisk. Til en kurs på 4000 kroner. Så jeg legger inn en ord og spør om det greit. Og det gjorde jeg, og da dukket opp der i år til boka. Og hvis nå, for eksempel han der har 20 bitcoin å selge, hvis han finner til at han får ikke selv til den kursen, så går han kanskje litt nede, og så får jeg kjøpt det. Det er jo slett ikke sikkert at det skjer. Det kan jo også hende at noen finner ut at nei, nå skal kursen opp, og så kjøper jeg en hel masse, og plutselig så hamner den der langt ned, og det er ikke sjanse at jeg får kjøpt til den kursen der. Da skulle jeg heller ha kjøpt til den kursen der. Så det er jo en litt gamble å legge inn en sånn type. Men det er mulig. Det er sånn en børs. Og hvis noen ser en trend, så det som skjer det også er at jeg får 0,1 bitcoin ekstra i bitcoin-balansen min der, og så får jeg 487 euro mindre der. Faktisk får jeg litt mindre euro enn det, fordi BL3P de tar da 0,25% i handelsgebyr for både kjøpere og selger. Sånn at jeg må betale 0,25% av 487 euro i handelsgebyr til BL3P. Og sånn virker en børs. Typisk igjen. Så er jeg tilbake igjen. Det finnes det ganske mange av. I Europa så har du for eksempel den som jeg visste, som er BL3P, den er ganske liten. Og Bitstamp er en av de eldste og største. Du har Kraken, Premium. Og så har det kommet en norsken, så ikke reklameres veldig enda. Det er fordi fra første så driver jeg og tester litt, og fra andre så holder jeg på med en ny, å lage en nytt design da, på hele greia. Og det er en som heter MiraiX. MiraiX.com er det vel. Og der går han over for norske kroner. Eller så tar jeg eurofysisk, eller Bitstamp og Kraken for å bruke amerikanske kroner. Du har også børsa utenfor Europa, og det er haugvis av det. Det er fordelen med å bruke det europeiske at du kan overføre euro. Og det går fortere og billigere enn å overføre andre valutaer. Så har du en annen kategori, og det er rene kryptobørser. De håndterer ikke penger i hele tatt. Og de handler, du kan for eksempel handle bitcoin, ethereum og så videre. Eller du kan også handle mot såkalt stablecoins. Og det er en ja, det er et slags token, så du kan kjøpe og selge etter fast kurs. For eksempel en USDT-verk koster $1 nøyaktig. Og ja, det kan du overføre gjennom spesielle transaksjoner på andre blokkjeder. For eksempel Bitcoin-blokkjeder. Sånn at du kan overføre de mellombørser som bare regner som krypto. Og dermed så unngår det bøksene problemer som mange andre sliter med. Og det er spesifikt vanskelig valgt da, så vi ikke har lyst til å ha det som kunde. Og ja, en slik en som før var en tradisjonell børs, gikk over til å være en ren bitcoin-børs å ha fått trøbbel med banker. Det er for eksempel HIT-BTC, som er basert i Estland, mener jeg. Så jeg kan jo bare vise deg en bilde av en sånn år. Skal vi se. Her ser vi typisk HIT-BTC. Så jeg har ruller nedover. Jeg vet ikke hvordan det blir i kvaliteten på overføringen, men som dere ser så har det jo en lang liste over alle mulige slags verdiløse kryptovalutaer og handelsvarer. Så du kan for eksempel veksle bitcoin mot USDT, så er den tettere samfunnet, det er mot amerikanske dollar. Du kan ikke ta ut dollar her, men du kan ta
allt den USDT efter, och så du tar ut den, för exempel kraken, och där kan du växla om till vanlig dollar och ta ut vanlig dollar. Ja, och där kan du växla mellan ja, Bitcoin och USDT efter, och du har Ethereum mot Bitcoin, och du har väl också Ethereum mot USDT efter och så vidare. Och här är det alltid måste handla, för du får stadig så arbitragemöjligheter. Hvis for eksempel Bitcoin mot en høyere verdi mot USDT etter, så får det også konsekvenser for, og så kan du plutselig gjøre en arbitrasjehandel mellom fra Bitcoin til Ethereum til, bak til USDT etter, for eksempel. Ja. Så den, her er det alltid masse, masse aktivitet. Med masse roboter altså, som handler på den måten. Ja. Och fördelen, en annan fördel med det så där är att det undgår att komma in och problem med kvittvaskningslover, för det i och med att du inte växlar någon traditionell valuta och officiell valuta, så är inte det regulärt på något sätt. Det gör det lite enklare att driva en sån typ av börs då, men det är väldigt praktiskt att du kan inte ens inte ha något kvittvaskning. Ikke ha noe kryptovaluta, for han så er det jo ikke litterære nok måte å komme i gang på. Så må han først kjøpe noe kryptovaluta og så overføre til den børsen. Så han har jo, han har jo sine svake sider, du kan ikke bare bruke en sånn. Men du kan for eksempel kjøpe da Bitcoin eller noen annen kryptovaluta på en vekslingstjeneste. Og så flytte over. Så jeg bestemte meg for ikke å begynne å reklamere på Bitcoin. Sånn en gang, men jeg kan jo vise en annen sånn type vekslingstjeneste. Det, ja, det deler skjermen igjen. Her er Bitonic i Nederland. Der kan du for eksempel kjøpe, la oss si at du kjøper en bitcoin der. Så regner han ut at den skal, da skal han ha 4.927,52 euro. Og det ser du, det er litt høyere enn jeg måtte betale på BL3P. Men hvis jeg kjøper flere enn en Bitcoin, så får jeg samme kurs. Det gjør ikke nødvendigvis på BL3P. Nå var det jo akkurat 20 bitcoin til stans der, men vanligvis er det ikke så mange. Vanligvis hvis jeg skal kjøpe 5 bitcoin der, for eksempel, så kryper jeg opp over jordboka, og så må jeg da betale stadig mer for det siste. Og en annen fordel med en sånn type vekslingstjeneste for da kunden, er at jeg slipper å måtte overføre penger til en børs, og så har jeg værende der til jeg skal kjøpe bitcoin. Og så har jeg lagret der, og det som er på sånne Bitcoin-børser er jo at de har jo ikke nok banksikringsfond eller noe sånt, altså det er jo ikke sikret på noen måte de midlene. Så hvis børsen går konkurs, så blir det jo verdt en kreditor. Så må du opp og få penger. Det har jeg brent meg på noen boks i sin tid, så jeg er litt forsiktig med å ha alt masse penger på sånne børser. Så en fordel med sånne vekslingstjenester er at du kan sitte og ha pengene på din egen bankkonto og få rente på deg, helt til du bestemmer deg for å faktisk kjøpe bitcoin. Eller du kan ha bitcoin i din egen lommebok, helt til du bestemmer deg for å selge deg, og så overfører du deg og rett til børsen. Hvis jeg selger den for eksempel, så spør han hvordan vil jeg ha pengene. Jeg får spørsmål om å sette opp en returadress i tilfelle det blir trøbbel med transaksjonen. Ja. Og når jeg da sender inn den der, og så skriver inn informasjonen jeg ber om, så får jeg opp en adress jeg skal overføre til. Så når den transaksjonen er gjennom, så får jeg penger på, nå overfører jeg penger til min. Ja, og jeg driver også en lignende tjeneste, men problemet mitt er at jeg får ikke
Jeg får ikke bankkonto til å starte firma. Det har jeg jobbet med fryktelig lenge, men det går ikke. Så jeg har ikke fått automatisert ting som jeg ikke smekker. Da har jeg rett og slett med å gjøre det som firma, og det får jeg ikke. Ja, jeg sliter med å få bankkonto. Og det er jo det de fleste, det er jo grunnen til at alle disse her, for eksempel kryptobørser og stablecoins og alt sånt har dukket opp, det er jo problemet med alt da. Ja, du har også vekslingstjeneste av den typen, av lignende type, som går direkte fra krypto til krypto. Der har du for eksempel Shapeshift.io. Der kan du veksle fra en kryptovaluta til en annen, dermed en enkel. Så du overfører kryptovaluta til vekslingstjeneste, så får du en annen kryptovaluta tilbake. Etter der og vekslingsut. Og så har vi hybridene som veier på. En av dem er jo local bitcoins. Der kan du spørre om en call over local bitcoins. Så får jeg litt annet side. Nå sjekker vi hva jeg får selv. Ja, jeg ser jo det. Nei, det ser ikke greit. For jeg får lov, jeg kan lov ut da. Ja, nei, det blir litt stort. Ja, men local bitcoins er en sånn hybrid. Da overfører en bitcoin til den børsen, hvis jeg får tatt den å selge. Og så hender den, hvis jeg selger i bitcoin, da går jeg inn på en salgsannonse. Og så må jeg da gi betalingsinstruksjoner til kjøperen. Den blir på en kjøpsannonse og gir betalingsinstruksjoner til kjøperen, og så betaler kjøperen. Så får jeg penger direkte fra kjøperen inn på min konto, og hvis alt er i orden, så slipper jeg å bitcoin til kjøperen. Og hvis det blir noen diskusjon, at det er noen problemer med betaling, og det kommer du betalt lite rett og annet, så går det an å ta det. Så har jeg noen triste løsninger her på local bitcoins, der jeg kan løse sånne trister. Og da vil ikke hvert local bitcoins bestemme hvem det er som får bitcoin og se på ja, om kjøperen har følt dine vilkår og så videre. Og det, fordelen med det er jo igjen det at local bitcoins slipper å håndtere tradisjonelle valuta. Men det går direkte med brukerne. Og bankene får da en stor jobb med å lytte ut alle brukere og så handler det med krypto og krypto. For juridisk tvilsomt og vanskelig for det. Så den er litt mer robust mot vanskelig valg. En lignende er som da har følt seg for ikke ha bitcoin heller, det er BISQ. Den låser bitcoin i en sånn MTN bitcoin transaksjon. Sånn at, altså M av M er jeg, altså en to av, skal vi se, man skriver ut av mange signaturer jeg blir på. Det er kanskje M av to. Sånn at, ja. Som jeg tenkte nå. Ja, poenget er i hvert fall at de ikke har noe sentralt mot. De bitcoiner, de ligger hos selgeren. Det er selgeren stjeler deg, og da låser han deg i en spesiell bitcoin-transaksjon. Det er pengene lukker opp. Hvis pengene lukker opp, så kan han sende deg direkte til kjøperen. Uten at de ligger på noen kronebok hos den vekslingstjenesten. Men de har en sånn visst løsning. Og det som er at den spesielle transaksjonen som låser deg i et deponi, den er slik at for å få deg ut derifra, så må selgeren enten forføre deg til kjøperen, eller så må en gå gjennom den tvisteløsningen, og si at ja, men jeg har ikke fått pengene mine, jeg vil ha det bitcoin tilbake med. Og da er det den som da er tvisteløser, så du må gå inn og bestemme hvem er det som skal få bitcoin, eller at kjøperen har betalt en betaling i orden. Eller skal jeg sende det tilbake igjen til selgeren, hvis den kjøperen ikke kan bevise det.
kjøper og selger ikke lenger. Det da løser du en del bankproblematikk for børsen igjen, for det er jo ingen børs egentlig, men jeg synes det jeg har vært der selv, og grunnen til det at jeg får ikke gjort noe prosjekt av hvem kjøper og selger det, altså jeg risikerer å bli utsett for bitcoin-problematikk. Hvis jeg selger bitcoin der for eksempel, så risikerer det at en kjøper har lurt noe andre til å betale for seg, og så motvarer jeg betalingen og tror at alt er i orden, men så viser det seg at den som da betalte trodde at han betalte en iPhone og kjente ned for å få iPhone sin. Og da, ja, sånt er ikke noe tekst. Så jeg bruker ikke den typen. Jeg synes den blir litt trist. Ja, og da har jeg vel gått gjennom de ulike hovedtypene vekstingstjeneste. Jeg vet ikke om det er noen spørsmål om er det noen som har spørsmål til Sturle om vekslingstjeneste, ulike typer av vekslingstjeneste? Alt er klart. Ja, nå kan du bare fortsette. Vi har cirka kvarter igjen og timen. Jeg tror ikke jeg skal... Det jeg kommer til å si snart litt om nå er... For det med å drive en vekslingstjeneste, hovedproblemet som jeg har vært inne på er jo bankene. Og det skulle ikke være et problem, fordi bankene har kontraheringsplikt et finansavtalelov. Altså det har ikke lov til å avslå kunder uten saklig grunnlag. Spørsmålet er nå, hva er saklig grunnlag? Og det at en driver en vekslingstjeneste til Bitcoin er utgangspunktet til saklig grunnlag, men det er ikke for noe annet. Og det er... pågår det jo da en rettslig tvist om hva som er saklig grunnlag. Men der er altså så at norske banker har vært enige i seg med det, for de vil ikke godta vekslingstjenester for kryptovaluta. Det som har kommet nå i tillegg, ja, men det er liksom, det er jo litt tak for børsa, så hender det at det bare hjelper andre med å veksle, at det ikke driver veksling selv. Og det tror jeg egentlig de har vært lurt til, men jeg vet ikke om det er egentlig en banken som har tenkt å gjøre et uttak, eller de har vært lurt til å akseptere et kunde, og så ikke skjønt hva det driver med, og så er det noe vanskeligere å si opp den banken på, enn det er å nekte en ny kunde. Så for eksempel Mirai X har klart å snakke gjennom, men det er veldig mange andre ting, kjøpte. Ja. Så det er problemet som sagt bank. Nå i det siste så har det også vært endringer i kvittfaktingslova. Jeg kan ta opp den på lovdata. Det er det som er... Da deler jeg skjermen igjen. Her er dagens kvittfaskingslov. Den er ny fra 15. oktober i år. Og her er en hel masse definisjoner å begynne med, altså anvendelsesområde. Og der er jo, lova gjelder for. Det er hvem lova gjelder for. Og det er i paragraf 4. Og der i femte ledd så er det departementet kan ikke forskrift gjøre regler som gjør lov av anvendelse for foretak som formidler finansiering og donasjon og forretningsplattformer og oppvaringstjenester for virtuell valuta. Og hvis vi nå går til forskriften, så kom en ny forskrift samme dag. Gjeldene fra samme dag. Så har jeg jo gjort det da i første versjon. Om tilbydere av vekslingstjenester for virtuell valuta og offisiell valuta er rapporteringspliktige etter kvittfaskingslova. Og det betyr nå en hel del mye mer blunder. Det betyr altså egentlig så, altså kvittfasking er jo ulovlig uansett. Mange har jo spurt meg om det betyr at kvittfasking ikke lenger er lovlig med bitcoin, men det har jo aldri vært lovlig. Så,
aldri vært lovlig for vekslingsleder som driver med hvitvasking. For det er jo dekka i straffeloven at det er forbudt. Men det som skjer når du handler om hvitvaskingsloven er at du får en lov til å forandre det, men en hel del formaliteter. Det gjelder spesielt for identifisering av kunder. Så du er nødt til å identifisere alle etter de formelle kravene som gjelder. Og i tillegg så er du nødt til å ha utarbeidet rutiner for å kontrollere transaksjoner, undersøke transaksjoner, om det kan være hvitvasking involvert. Alt dette der er masse detaljer om i hvitvaskingsloven. Og så skal du rapportere hvis du ser at noen mistenker en transaksjon for å være knyttet til hvitvasking. Når du undersøker den transaksjonen og du ikke klarer å få avkreft på det, så skal du rapportere den til Finanstilsynet. Nei, ikke Finanstilsynet. Det er Økokrim på et spesielt skjema i Altinget. Ja, så det er hovedreglene. I tillegg så står det også at det kan innføre rapportering, nei, registreringsplikt hos Finanstilsynet, sånn at Finanstilsynet fører tilsyn med dem som driver veksling. Og det har jeg også gjort. Det er det kommer igjen, og det står i fjerde ledd her. Denne rapporteringsplikten, det gjelder også for resten for oppbevaringstjeneste. Altså, hvis du bare har en lommeboktjeneste, for eksempel, der oppbevarer private nøkler på vegne av kundene, så er du også nødt da er du også underlagt i klassen som rapportering, som rapporteringsplikter. Og så er det Finanstilsynet for tilsyn med disse her, og da skal du registrere deg hos Finanstilsynet som enten vekslingstjeneste eller oppbevaringstjeneste, eller begge deler. Så er det en del registreringskrav. Og så er det veldig uklart i loven om også det som går tilbake til loven. Jeg må gå tilbake her, og så inn der. Jo, i loven så står det at loven anvendes for foretak som formidler finansiering og donasjon, og for vekslingsplattformer og oppbevaringstjeneste. Er det også for bare foretak, eller gjelder det for privatpersoner som tilbyr veksling av virtuell valuta? Og her står det dessuten vekslingsplattformer, som jo er veldig klart definert. Mens i forskrifta så det derimot vekslingstjenester, og det er ikke like klart. Hvis du for eksempel er market maker på en børs, så tilbyr du vekslingstjenester på en børs. Tilbyr du da vekslingstjenester, eller gjør ikke du det? Så dette der prøver jeg nå å få avklart med Finanstilsynet hva som egentlig gjelder her. Finanstilsynet har jo, dette kom veldig brått på Finanstilsynet også. Denne forskriften ble sendt på høring i sommer, i fellesferien. Og da var ikke fjerde ledd med. Så dette er jo lukket opp etter ferien at Finanstilsynet skulle få tilsyn. Så Finanstilsynet er veldig usikre på hva som egentlig gjelder for privatpersoner. Det er ikke veldig lett å lese ut av lov og forskning her. Men ja, for øvrig så regner jeg med at det gjelder for privatpersoner. Men det var vel egentlig kjapt med det. Det som er forskjell, jeg kan gå litt kjapt inn på forskjellen mellom å drive vekslingstjeneste og drive en børs. Altså, driver en børs, så er det jo kundene som handler med hverandre. Som en ren vekslingstjeneste, så er det kundene som handler med vekslingstjeneste. Og det er da vekslingstjeneste, altså jeg er innenfor marketmaker, altså det er de som bestemmer kursen. Men kunden har jo da bestemt seg for enten kjøpe sin andre vekslingstjeneste, eller å overføre penger til en børs som kjøper det.
sånn at den kursen bør jo være noenlunde konkurransedyktig. Et annet problem kan du si, er jo at av og til så har du veldig brå fall eller brå hopp i kursen. Og da vil jo mange nytte høve til å kjøpe kjapt eller selge kjapt. Og dermed så risikerer du å plutselig selge en hel masse til en veldig dårlig kurs. Det er også veldig god kurs som kjøper en hel masse til en veldig høy kurs, uten at du egentlig kan påvirke det noe særlig uten å gå inn og manuelt styre kursen, eller det at dette hoppet her, det kanskje ikke kommer noe sted. Men da mister du kunder igjen, så da vil du det bruke en børse. Så, og du vet jo aldri hva kurs 2000 og alt det gjør han et droppfall, og så gjør han hoppet tilbake på, og det gjør han et droppfall, og så gjør han en enda et litt fall etterpå, så det er jo aldri godt det. Men det er sånn vekslingstjeneste å gjøre, det er opererer gjerne med en spread, altså en differensen med kjøps- og salgskurs, og så håper jeg at kjøpere og selgere fordeler seg sånn at noen er likt utover tid, og så vil jeg før tid at det er inn igjen. Omsetning av multiplisert med denne spreaden. For eksempel så har jeg en spread på 2%, og jeg klarer ikke å få en fortjeneste på 2% av omsetningen, men jeg klarer å få en fortjeneste av det, ja. Sånn at jeg måtte ta opp ikke penger. Så det er, ja, det var gjennom det. Da lurer jeg på om det er flere spørsmål. Nå er jeg vel 5 minutter før tiden, så da var det. Takk skal du ha. Spørsmål til Sturle? Nei. Du har forklart det voldsomt bra, Sturle. Så, så takk skal du ha. Ja. Flott at du tok det i en travel hver dag. Så takk skal du ha. Ha det. Det var Sturle og hans problem. Men viktig, skal vi ta en kort repetisjon da, men viktig det her, den forskjellen som han snakket om med børs og vekslingstjenester, det er ikke helt det samme. Den er litt viktig. Og så er det jo da, kommer jo da, han kommer jo inn på dette med regulering, som vi jo startet dagen med. Myndighetene setter nye krav, så betyr det en god del arbeid, og det slik er det jo. Hovedproblemet er jo at han ikke får registrert virksomheten sin så i bedrift, altså sitt AS. Fordi det er ikke noen banker som vil gi åpne konto for han. Og i Norge er det slik, og i fleste andre land, hvis ikke du er nødt til å ha en konto for å kunne opprette et selskap. Slik at på sett og vis så har bankaden en slags vetorett når det gjelder oppretting av firma. Det betyr at det er strenge krav til bankkarten også. Sturle snakker om kontraheringsplikt. Det betyr at bankkarten har plikt i lov til å gi konto, tilby kunder konto, bedrifter, privatpersoner. For det er så viktig i all slags handel og etablering. Derfor har de grunnleggende plikt. Og de kan bare nekta med, hvis de har gode grunner, og så er det da hva er en god grunn? Og det var da han har vært i rettsak med Nordea, og da tappte han i tingretten, og så har han anket den dommen til lagmannsretten. Så får vi se hvordan dag går. Da tror vi avslutter for i dag, og så er det altså neste gang, mandagen, 10-12, eller klokka 10,
Vestlandsforsking. Håvard, han kan vise vei hvis han har anledning, for han har jobbet der. Takk for i dag.